Da har vi kommet så langt at vi skal avslutte. Og siden denne konserten her en del av grunnlovsjubileet, 1814 til 2014, så tenkte vi å avslutte med en som heter 17. mai-vals, som skrevet av Per Hansen. Alle som har vært til stede, dette har vært en stor opplevelse. Tusen takk for en nydelig konsert, og spesielt takk for det fantastiske arbeidet som Folk Nyland og Håvard Svensrud sammen med sitt ensemble har gjort
med å ta vare på denne kulturskatten. Tusen takk.